en veldig dyktig og flink dame som heter Karin Wader. Hun er svensk og overlege på St. Olav på kreftavdelingen. Hun hadde ikke prøvd til å komme til denne konserten, så derfor så ser dere at den blir tatt opp, filmet, slik at den skal få tilsett, så dere har noe å glede seg på å være der oppe på St. Olav. Men det hun sier da, hun sier om denne sången: en vennlig grønskas rika drekt blir ofte brukt både i skoleavslutninger og i bryllup i Sverige. Sangen minner mye om plassen som vi kommer fra, på det lille fjellet Kinnekulle, der landskapet er preget av store, aldrende løvtre, eik, kastanje, alm og lønn. Der er grønskan varm, vennlig, og der smeker vindens ljumme flekt i vakre ørtesenger. Dit burde alle resa en gang, sier hun Karin Wader. Og da skal vi få sommersalven. Så litt vil det være Grete Kjelland.